hier, die den Regenbogen auch im Dunkeln sehen und die Wahrheit im Verborgenen liegt. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle, die sing ich ein Lied. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Vær hilset medborgere av Kongerike Norge, og hjertelig velkommen til leverandør av lettbeint radiounderholdning, radioresepsjonen, som også leverer til det kongelige hoff. Velkommen skal dere alle sammen være, og velkommen til den eldste av oss, den gamle, like som vi liker å kalle han, nemlig Bjarte Paul-Tjøstheim. Tusen takk. And the crowd went wild! Jeg synes du kan ønske illegale innvandrere også velkommen til dette programmet. Illegale innvandrere? Ja. Det er det, illegale innvandrere. Vi skal ikke ønske de for mye velkommen. Illegale innvandrere betaler ikke lisens, derfor får de heller ikke noe hilsen her på radioen. Ikke sant? Okay. Det er bare lisensbetalere som vi hilser til egentlig. De som ikke betaler sin lisens med glede. Ja, jeg må passe på litt på hva jeg sier nå, for jeg vet at det mange unge som ikke betaler lisens. Ja, men de har foreldre som betaler lisens for de da. Ja, ja, ok. Man betaler ikke lisens for hver TV man har. Nei. Man betaler jo bare en lisens per husstand. Ja. Men vi hyller ikke de som ikke betaler lisens. Nei, vi hyller ikke de. Vi hyller de som holder seg innenfor det norske lov. Illegale nordmenn som betaler lisens, er de velkomne? Altså, kriminelle tenker du på? Ja, tenker på kriminelle. De er velkomne, så frem til å betale lisens. Ja. Alle som betaler lisens egentlig er ekstra velkomne. Mm. Illegale innvandrere som betaler lisens er også velkomne, men ikke like i stor grad som... Legale innvandrere. Mm. Vi elsker jo legale innvandrere. Ja, ja, for de betaler lisens. Velkommen til deg også, selv om du allerede har tatt ordet, lille Toremann. Takk for det. Vi skal ikke by oss ut på en sånn Nostradamus, Shevardnadze og Netanyahu-greie i dag, for det var litt vanskelig i går, synes vi. Det var vanskelig fordi de først og fremst hadde for lange navn, og det var vanskelig for oss å uttale det, fordi vi er vant med det norske språk. Ja, og vi er vant med å bruke våre ekte navn på hverandre. Ja, ikke sant? Ja, det er vi vant med. Steinar, velkommen. Ja, det er meg det. Velkommen. Takk skal du ha. Det er kult å... Ansvarlig redaktør, kult. Programleder, vaktsjef, sensuransvarlig. Yes, og vaktsjef. Det glemte også. Nei, du sa vaktsjef, så da fulgte bare på meg. Du sa to ganger faktisk. Ja. I sendingen i dag, dere, så skal vi gjøre masse rart. Ja. Vi skal blant annet til et innslag som du har laget, Tore. Ja, jeg har vært på tjenestereise til Bergen og møtt en trio der borte som jobber med fotofikling. Ja, nå vil sikkert de fleste bergensere bli litt skuffet fordi du har egentlig vært på Askøy, og det er jo ikke det samme som Bergen. Ja, nei, men jeg bodde på et hotell i Bergen, og så kjørte jeg ut i Askøy hver gang jeg skulle gjøre opptak til reportasjen. Med Hertz-leiebilen din? Ja, med Hertz-leiebilen min. NRK har nemlig en avtale med Hertz. Mm. Har vi møtt disse fotofiklerne før? Nei, det er første gang vi møter disse fotofiklerne nå. Ja. Det er noe jeg fikk et tips fra en lytter om at det kunne vært en morsom sak. Mm. Så jeg dro dit sporenstreks, og tok med opptaksutstyr, og ja, senere skal vi høre hvordan det gikk. Ja, hva heter de tre fotofiklerne vi skal få møte? De heter... Per? Ja. Paul? Ja. Og Lennart. Ja. Per, Paul og Lennart fra Bergen. Aske utenfor Bergen. Ja. En, de er ikke brødre. Nei, de er ikke brødre, men de snakker veldig likt. Hva heter de til... Hva betyr det? Altså, jeg sier ikke at det betyr noe, nei. Men siden du spurte. Bjarne Hansen, hva skulle du si? Hva heter de til etternavn? Gune. Per, Paul og Lennart Gune. Men de er ikke slekt. Nei. De skrives på, Gune skrives på forskjellige måter. Lennart skriver GH. Per skriver Gunnet. Mens Paul skriver... Gunn. Ok, vi skal også ha den store kryddertesten i dag. Den ekstra store kryddertesten. Og den blir større og større, for vi tester jo nye krydder hele tiden. Og listen blir lengre og lengre. Ja, er den en hel A4-side nå? Snart en hel A4-side. Og hvis man har lyst til å få denne listen tilsendt, så send oss en e-post på rrkrøllalfa.nrk.no. Og hvilke krydder vi skal teste i dag, det er det ingen som vet, bortsett fra oss. Men hvis du har lyst til å gjette, så kan du vinne en sendeplate, ikke frisbee, med radioresepsjonen logo på. 1987, koder er resepsjon, hvis du har lyst til å gjette. Det er to, hvis noen klarer dette, så jeg tror jeg slenger på min 40-tommers LCD-TV også. Ja, nå skal jeg runde av vår lille... Vet du hva? Dette må bli opp til deg, Steinar. Ja, det må jo det. Det må det. Hva hadde du planlagt her? Hva står det i manus? Jeg har lyst til å høre hun Brunane med The Dancer. Radioresepsjonen. Anne Brun var det med The Dancer, og en debatt oppstod under denne sangen, som jeg personlig synes er veldig fin, sår og nydelig låt for Anne Brun. Men Tore, du er en oppfatning at sangen er fin, men... Ja, jeg mener at Anne Brun skaper seg da, for å lage den stemmen hun gjør i denne sangen. Jeg mener at hun ikke snakker på samme måte som hun synger i denne sangen, altså sånn...
Hvordan ville hun snakke da hvis hun hadde snakket på samme måte som hun synger? Da har hun snakket sånn her. Her. Jeg heter Arne Brug. Du mener at det er feil å gjøre seg til? Hvis det skal høres ut som en skavank, så er det en falsk skavank. Jeg tror ikke det er en skavank. Jeg tror bare hun er en figur. Hun er en figur. Hun spiller en rolle. Akkurat som Odin da, i Are Odin, så er han en figur, ikke sant? Alle vet jo det. Er en figur da? Ja, Arne Brun er en figur. Ok. Men akkurat som Elvis Presley, når han synger Love me tender, love me true, never let... Han snakker sånn. How are you today? Nei, men det er en vibrato, det er greit. Han legger på det. Altså, vibrato er greit! Men han snakker ikke sånn. How are you? Han snakker sånn. Gjør det? Ja, gjør det ikke det. Han er død. Fred over hans minne. Bjørte, snart ligger du... Sammen med han? You wish. Ja. Jeg skal gravlegge deg på Graceland. Jeg vet ikke om han ligger der, men... Ikke helt. Nei. Noen som bare gravlegg meg rett i nærheten her, så slipper du gå så langt. Ja, men vi gravlegger deg i den massegraven der alle NRK, de døde NRK-medarbeiderne ligger. Yes! Er det greit? Det er greit. Vi bare graver det opp, finner knokler av, ja, jeg skal ikke si hvem, kaster det oppi, og så får du... Strø litt kalk på. Vi kan gjøre det. Ja. Og så kan vi karbonteste om det er deg om 1000 år, for eksempel. Får du være med på det, tror du? Nei, det spørs jo det da. Det er gøy for folk da. Småfix har sendt oss en tekstmelding. Hei, Småfix. Han skriver, eller hun, skriver man må ikke betale lisens for å høre på radio. Skjerpings små bøllefrø, pøbelfrø. Mm. Og det er helt riktig, man trenger ikke å betale lisens for å høre på radio. Det er kun TV, det heter jo TV-lisens. Det er sant, men samtidig så drypper mye av den TV-lisensen over på oss som jobber i radio. Oh, yeah! Hvis jeg skulle sunget, så skulle jeg synge sånn Hey, where are you today? Da skaper du deg når du synger. Da er du ikke en ekte sanger. Nei, men Elg Dance with a Stranger, han har jo sånn stemme. Ja, det er ikke sant. Come here, I'm the invisible. Han snakker jo ikke sånn. Syng mer stemme. Han sier sånn snakker. Jeg heter Elg for Dance with a Stranger. Sånn snakker han. Skøy. Bergen. Mm. Vi skal snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene vi nå. I utgangspunktet, ja. Så kan vi gå og surre om dette her. Bjørte Paul, i den svarte lammehulsgenseren, hva har du opplevd i løpet av den siste tiden? I går så begynte jeg å kjøpe julepresanger. Nei, da. Jeg begynner vanlig. Tusen takk. Jeg kan jo ikke si så mye mer enn det. Nei. Enn at det gjorde jeg i går. For jeg vil jo røpe det. Ja, og kan du si hvem det var til? Nei. Ok, fordi det ville røpe. Det vil... Kan du si hva det var da? Jeg kan si at... Nei, jeg kan ikke si noe mer. Kan ikke si hvem det er til, eller hva det var? Vet du hva? Jeg må sette den her... Hvilken konto går den her på, Tore? Det er på hemmelighetskremerikontoen, den da. Antakeligvis. Jeg kan ikke skjønne hvilken annen konto. Jeg kan si noe annet jeg kjøpte i går. Jeg kjøpte... For jeg drikker jo ikke kaffe. Og jeg drikker jo heller ikke te. Det er jo fordi jeg ikke liker det. Du er for redd for magekreft, er det det? Ja. Men i går så tenkte jeg, jeg skal begynne et nytt liv. Jeg kom ikke så veldig langt, men jeg kjøpte te-sil. Nå er jo gærent med vanlige te-poser da. Nei, jeg tenkte jeg skulle kjøpe te i løs vekt. For det er stilere? Ja. Vanilje-te er veldig godt, du burde prøve. Det skal jeg prøve. Vanilje-te! Er det så fancy nå? Ja, det er fancy. Vanilje-te er supergodt. Okay. Også med litt sitron og litt... Sukker. Vi kvinner vet hva som skal til for at vi skal føle oss vel. Det er sånn som du er da, Bjørte. Ja. Først du er en kvinne. Mm. Ta gjerne en ekstra etterpå. Tygg en liten ekstra, så går syreangrepet ned. Så du handlet te og julegaver i går? Nei, ikke te. Te-sil. Ok, unnskyld. Te-sil og julegaver i går. Ja. Er det mulighet for at de du skal gi gaver til kanskje får noe te-relatert? Nei. Te, altså? Eller kopp? Tore, hva skjedde i ditt liv? I går var jeg på ekstraordinær generalforsamling i bordetslaget mitt. Og drakk mye da, eller? Du er full ennå? Neida, jeg drakk ikke. Jeg drakk bare kaffe. Mm. Og pratet om temaer som handlet om bordetslagets ve og vel. Ja, til folk som ikke forstår Tores dialekt. Ekstraordinær generalforsamling var du på i går. Ja. Var det noe som kom opp? Er det fiendskap i bordetslaget? Neida, det er veldig ryddig, hele samarbeidet der. Vi snakket litt om parkeringsplassen utenfor, som vi ikke fikk leide ut, for det var nok av parkeringsplasser ellers rundt bordetslaget. Men vi skal nok få orden på det. Ja. Er du en slags formann i dette laget? Ikke formann, jeg er bare helt vanlig medlem i... Jeg er ikke medlem i noen ting, jeg bare bor der. Jeg bare sier til eventuelle lyttere som bor i samme bordetslag som Tore Sagen, øverst på Grünerløkka i Oslo. Mm. Hvis du hører dette, så har Tore fortalt meg at han ønsker å bli styreleder i bordetslaget. Mm. Og han liker å ha ansvar, ikke sant, Tore? Nei. Nei, personlig fikk besøk av min far i går. Han for 12. gang, tror jeg, var han hjemme hos meg for å prøve å installere trådløst nettverk hos oss. Det går ikke. Det er egentlig bare en unnskyldning for å komme på besøk det der. Jeg vet det. Ja, han har det så koselig at det. Ja, ikke sant. Vi varte der nok da, vet du. Ja. Men han klarte det med små kjeks, biscuits og små kopper med kaffe.
Han en sånn kjeksmann. Han elsker kjeks, alltid vært en kjekskis. Han fiksa det i går, og nå har vi trådløst nettverk. Da ser du vel kanskje kjempe en stund. Nei, det kan hende. Kanskje han finner på noe nytt. Han, ja. Må ikke dere legge nye lister på badet? Men Steinar, du kan invitere han selv også, helt uten grunn. Kom hjem og drikk kaffe og spis kjeks. Det går an. Nå, vi surrer mye nå. Det er ordentlig. Vi skal snart få høre om de tre fotofiklerne fra Askøy. Hva heter de igjen? Per Paul og Lennart. Gunne. Ok. Du hører på radioresepsjonen på P3. Ja, Hunting High and Low var det, med AHA i radioresepsjonen på P3. Fått et spørsmål her på SMS, 1987-kodoresepsjon, fra Thomas. Hei, Thomas. Hei, Thomas. Han skriver, Steinar, kan faren din fikse trådløs nettverk hos meg og dama? Skulle egentlig bruke nettet til husvertene, men serveren deres var for svak. Det har jeg ikke tenkt på, men fatteren elsker jo å tjene penger, så for et lite beløp så kommer han sikkert og installerer hvis dere bor i Østlandsområdet, Sør-Norge, et eller annet sted. Mm. Send bare en melding, og så skal jeg videre sette dere i kontakt med min far, Erik Sager. Gjør han i Sør-Norge også, altså i Agderfylkene? Ja, han gjør det. Ja, men han gjør alt fra Trondheim og ned, det gjør han. Okay. Tror jeg. Han har fått ny bil, skjønner jeg. Det er bra, da. Ja. Han liker spesielt godt i Maryland cookies. Ja, og så kaffe, litt sterk, liten der som er melk. Mm. Han blir alltid skuffet når ikke vi har melk når han kommer på kaffe. Skjønner jeg. Skjønner du det? Vi skal møte Per, Paul og Lennart. Gunne, som de heter etternavn på forskjellige måter å skrive det på, for de er ikke i familie, de jobber sammen, og de møtte hverandre faktisk på et barnehjem på Ulriken. Det var ikke barnehjemmet Jonny Jonny? Nei, det heter bare Ulriken barnehjem. Ja, for barnehjemmet Jonny Jonny fylte 100 år for en del år siden. Ja, det er nærmere 20 år siden, er det ikke det? Så det blir 120 år det nå? Ja, 110, tenker jeg. Ja, det er vel mer 100 barnehjem i Jonny. Ja, 113 år da. Ja, 113-14 år da. Barnehjem i Jonny fyller 113 år i år, jeg husker ikke helt. Uansett. Tilbake til saken. Ja. De er fotofiklere. Det stemmer, de jobber med fotofikling, har gjort det hele livet. Tjener du særlig spent på dette? Ja, det begynner å gå rundt, for nå blir fotofikling så svært. Og det er såpass stor etterspørsel etter det, at det går faktisk an å leve av det nå. Og det gjør disse tre gutta. La oss høre på Per, Paul og Lennart, hva de har å si. Sett hodet til buss på pavianen. Nei, sett hodet til pavianen på bussen. Hvordan skal du da se hvem kopper til låret? Du har rett. Hodet til bussen på en pavian. Jeg tror det er best. Hallo inn på doen. Vi er tre fotofiklere fra Askøy utenfor Bergen, og vi har drevet med fotofikling i 6,5 år. Vi er alle tre oppvokst på Ulriken barnehjem og startet vår karriere med å tegne skjegg og kusehår på kjendiser. Vi fant i ukelvarer. Ja, og etter det har det hele utviklet seg, og nå har vi leid vår egen konteiner nede på havnen, hvor vi sitter foran hver vår datamaskin og fikler med foto nesten døgn rundt. Ja. Se, jeg har funnet en ung pike som har sex med en gammel labrador på internett. Jeg tenkte kanskje å sette hodet til dronning Sonja på piken og Harald på den gamle labradoren. Ja, hva med Paul og Loren bort her, Savoy? Ja, hva med Herman Friele? Og her bare kraker vi. Ja. Det kan være litt morsomt. Ja, det var først på 90-tallet at fotofiklingen eksploderte, det var det. Ja, for på slutten av 80-tallet var den kommersielle fotofiklingen noe som var forbeholdt de rike. Ja. Og en god fotofiklemaskin kunne koste opp til 100-120 000. Fy fader. Ja, men da fotofiklemaskinen ble allemannseie for noen år siden, økte også nivået, og dermed også konkurransen noe veldig. Så det å overleve som fotofikler i dag, det er en stor utfordring. Det er det, Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med dette bildet av Dagfinn Høybråten, hvor han kikker nedover. Ok, tenk da. Høybråten, røykeloven. Ja. Jeg foreslår at vi setter hodet hans på en naken mann og bytter penisen ut med en stor sigarett. Så at han kikker på en sigarettpenis. Ja, jeg vet ikke helt. Hva prøver vi å fortelle med det da? Hva heller med at noen holder penisen hans som en sigarett mellom to fingre? Men ja, det kommer til å se veldig unaturlig ut da. Ok, kom en sak som klipper over penis. Ja, en sak som klipper over penis. Ja, det er fint. For tiden så har vi flere oppdragsgivere. Humoristiske nettsider, blader, og i tillegg gjør vi næringslivsjobber. Ja da, og for eksempel så gjorde vi en jobb for Statoil på deres årlige seminar, hvor folk ble bedt om å ta med bilder som de leverte på vei inn. Og på vei hjem så fikk vi alle med oss et foto og fikk litt foto av oss selv. Veldig populært ble det, hvor vi festet hodet til mørkhudet i Statoil til kroppen til Rodney King, som ble slått nesten ihjel av det amerikanske politiet. Ja, så vår lille bedrift går absolutt bra om dagen. Ja, den gjør det. Ok, hva med dette da? Hvor jeg har festet hodet til Lars Sponheim til like av en jøde som ligger i en masse grav? Ja, men hvorfor er ikke Jan Petersen egentlig? Jan Petersen, han er jo ikke så aktuell lenger han da. Hva med Siv Jensen? Siv Jensen, det er fint. Det er bedre. Er det fotofikling? P3.
Radioresepsjonen. Det var amerikanske The Shins med låta Australia. Veldig vanskelig der. Altså, de er fra USA, heter The Shins, og sang en låt som heter Australia. Og før... Har du begynt å lukte med krydder? Det oppfører det Madonna med Jump. Og vi skal snart gjøre oss klare for den store krydderfesten. Men før vi setter i gang, så må vi høre kjenningsmelodien. Salt, salt, pepper, hoff, piffi, kokkenattviks, knorr. Den store kryddertesten. Testen. Ja, vi er i gang, og vi har jo bedt dere gjette på hvilke krydder vi skal teste i dag. Og jeg har sagt at det er så vanskelig at hvis noen gjetter det, så skal de i tillegg til å få en radioresepsjon sendeplate, ikke frisbee, min 40-tommers LCD-TV. Ingen som har klart det ennå. Skal vi se deg, Jukke den onde hore. Hei, Jukke den onde hore. Han har sendt en melding, han sier, jeg tror dere skal teste kokkematmix, eller hva dere sier i jinglen. God jul, hilsen Jukke den onde hore. Mhm. Det er altså ikke en jingle, men en kjenningsmelodi. Ja, vi har. Beklager vi, så på den måten kan du si at du tok feil. Skal vi teste kokkematmix i dag? Svar er nei. Skal vi teste gastromat? Svar er nei, det har vi gjort før. Det har vi gjort før, og hva fikk gastromat? Jo, 82% på vår store kryddertest. Så det er et riktig populært krydder, eller godt krydder? Godt krydder, ja. En annen her som heter, skal vi se, Team Hun. Hei, Team Hun. Hei, Team Hun. Han heter Gurkemeie, Fattigfransens safran. Nei, dessverre. Dessverre. Ja, hva skal vi, hva er det første krydder vi skal teste? Vi skal teste Dolly Dimples pizzakrydder. Oh, det blir godt. Det kan høres ut som produktplassering, men det er ikke noe mer på produktplassering enn å teste Black Boy peppermix. Eller Santa Maria peppermix. Ja. Mm. Så ikke produktplassering altså? Oh, nei. Vi har fått tilsendt Dolly Dimples pizzakrydder fra en lytter. Jeg husker ikke helt hvem, men det var veldig hyggelig da vi fikk den i posten. Frank, tror jeg det var. Jeg tror det var, vi fikk til... Frank. Jeg tror vi fikk tilsendt den i de dager hvor vi snakket om at folk skulle... Skrives inn i mantal? Nei, skulle sende prøve, altså ekskrementprøver til oss. Så vi var litt skeptiske da vi åpnet konvolutten. Stemmer det. Men så var det bare Dolly Dimple pizzakrydder. Var det på den tiden Quirinius var landshøvding? Nå koser du deg, Bjørte. Jeg rørte at du er så glad, lammølskenseren har jo fått hull. Jeg tror det er bibelhumoren som treffer rett i fletta på han. Hva slags humor sa du det var? Bibelhumoren. Det er bibelhumor, da. Du synes det er så kontroversielt når du begynner å... Du som har prest som far. Ja. Eller omvendt, far som prest. I dette krydderet fra Dolly Dimple så finner vi salt. Woo! Smaksforsterker. Ja vel. Farin. Ai, sånn det er sukker i det. Ja, det var spesielt. Sort pepper, sellerisalt, løkpulver, pluss diverse krydder. På toppen av det hele? Så det kan være gastromat i krydder, for eksempel? Ja. Ikke noe problem. Det er hemmelig, vet du, for Dolly Dimple har sikkert en egen oppskrift på krydder. Står det en sånn liten historie om hvor dette kom fra til krydder og så videre? Pirater, for eksempel, i Sør-Ishavet? Nei, det står ingenting om pirater i Sør-Ishavet. Står det ingenting mer enn ingrediensene? Det står bare telefonnummer til Dolly Dimple. Hva er det? Nei, ikke si det. Si de fire siste sifferne. Det er bare fire siffer. Ok, det er 4-4-4-0. Det er de fire siste. Så det er bare... Akkurat, ja. Sånn, ja. Vi har helt opp litt krydder i hver vår lille plastkopp. Jeg må bare si at jeg synes det ser veldig ut som... Nå har jeg aldri hatt katt, men det ser ut som kattesand med musedritt oppi. Ja, bittesmå mus da, spismus. Bittesmå, ja, altså mus dritter ikke så fryktelig mye større enn de peppekornene som vi antageligvis ser her er. Og så ser det ut som bittesmå sakspon. Akrobat. Sakspon, du? Ja. Akkurat. Men i stedet for å skildre dette krydderet i det uendelige, så kanskje vi skal bare smake på det, for det er derfor vi er her. Det hadde vært gøy å skildre litt til. Jeg teller ned fra fire. Det lukter gastromat. Eftig da. Det var veldig kaldt. Det er veldig sånn finmalt og godt. Det var litt sånn pomfrikrydder. Det er veldig lett å spise. Jeg likte det ganske godt. Det er så jævlig godt det. Ikke ban. Nei, men det var veldig godt. Ja, det har gått... Svelger jeg det rett ned? Ja. Det har jeg aldri gjort før med krydder. Vil det havne på toppen da? Peppermix har 96%, ser jeg på listen her. Ja. Vet du hva? Det er rett og slett litt anonymt. Det stikker sikkert voldsomt. Det her er jo et kjempegodt allround-krydder. Nei, det synes jeg ikke. Mm, jeg synes det er spennende. Det smaker litt sånn fabrikkaktig, litt kunstig. Jeg flesker til, jeg med 95%. Det er vel steiket, Tore! 95%, sier du! 95%. Unnskyld. Bjørte Perl. Jeg gir bare 23, jeg. Nei, hva? Det er ikke mulig! Jo, det skal være mulig. Mer? Det skal ikke være mulig, men det er mulig. Ja. Nei, det er det verste jeg har hørt. Jeg legger meg midt i mellom, jeg. Hva er det, ja? 30%. Hva er det midt i mellom, du?
akkurat. Ja, det spiller ingen rolle. Så det er rart at dere ikke likte det. Du sa jo at du likte det. Vet du hva? Jeg synes det var alt for snilt. Det var alt for lite spisp. Og... Det var mer dill-typen, selvfølgelig. Ja. Jeg skal selvfølgelig regne litt på dette her. Vi skal teste mer krydder, og den som gjetter kan også vinne da en sendeplate, ikke frisbee, med radioresepsjonen logo og min LCD-TV, type Samsung. 40 tommer? 40 tommer. Det var produktplassering. Ja, det var kanskje det. Vi hører en låt, vi. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Salt, salt, pepper, hoff, piffi. Kokkenattviks Knorr Den store Kryddertesten Testen. Og jeg vil enda ikke røpe hva Dolden Impuls pizzakrydder har fått, fordi det, jeg måtte komme med en kontra. Nå? Ja, jeg kom med en kontra, for jeg synes jeg ga for lav score til 30%. Ja, det synes jeg jo. Ja, ettersom jeg likte det såpass godt. Så jeg gir 83. Ja, det viktig å være ærlig, Steiner. Ja, man skal være ærlig. Du hoppet fra 30 opp til 80? Ja, stemmer. 83. Hva var det som gjorde det? Var det ettersmak da, tydeligvis? Ettersmaken var helt upåklagelig. Akkurat. Det var fantastisk, og jeg må regne om på dette, og resultatene kommer snart. Jeg kan bare si en liten sånn oppdatering av toppen av krydderlisten. Ja. For 96% er... Skåren som krydder som leder, nemlig peppermix. På andre plass, dill med 90,67. Løkpulver kom på tredje plass med 90%. Lutfiskkrydder, 87,34. Og grillkrydder på en forløpig femteplass, 87%. Sammen med India Tandoori Spice. Jeg kan ta resten av listen også. Det blir mye, for da har jeg testet, vi har testet ganske mange krydder. Men hvis folk har lyst på denne listen, så send oss en e-post med nettopp denne oppfordringen til rrkrøllalfa.nrk.no. Vi må jo ha testet en 25-30 stykker. Jeg gidder ikke å telle, jeg har hørt det. Nei, du gjør ikke det. Nei, jeg gjør ikke det, men noe sånt rundt regnet der. Jeg tenkte det, litt sånn anslagsvis, ja. Det virker som du litt sånn lei deg nå. Er det fordi lammehulsgrensen din har fått et lite hull? Ja. Mm. Hvordan kunne det skje midt under en radiosending på den måten? Jeg vet ikke hva som har skjedd. Jeg tror jeg hekta genseren fast i pluggen på headsetet. Å, nei. Det er ikke sånn at du må bare dra hjem rett etter sending og ta 8 parasett og skylle ned med kognak? Jo. Det er det, ja. Og prøv å skyte meg etterpå. Prøv å glemme det. Ja. Vi skal over til et helt annet krydder vi i den store kryddertesten, og dette er kanskje det mest spesielle krydderet vi noensinne har testet. Dette har vi fått i posten altså av en lytter som er kanskje over gjennomsnittet interessert i krydder. Absolutt. Det er et krydder som heter Kinalainen og kommer fra Finland, mine damer og herrer. Ja. Om jeg får lov å si mine damer og herrer etter det. Kan du ikke si mine damer og herrer etter det? Det er altså Kinalainen, en kinesisk krydderblanding, mine damer og herrer. Nå er det nok. Jeg kan lese litt om hva dette er for et slags krydder. Jeg må lese på engelsk, og det er ikke for å prøve å være morsom. Nei, det står på svensk der også, tror jeg. Jeg mente svensk. Det er ikke for å prøve å være morsom. Det er bare fordi det står på svensk. Ja. Kinesisk krydderblanding lemper seg for smaksetning av kjøtt, broiler, fisk, grønnsaks og risretter. Krydderblandingen inneholder hverken salt eller livsmedelstilsatser. Ingredienser, løk, ingefæra, koriander, appelsinpulver, svartpepper, hvitløk, sokker og cayennepepper. Det skal ikke være mulig. Men dette krydder her er jo så ekstremt finmalt, at jeg kan ikke, når jeg ser ned på krydder her nå, så kan jeg ikke skjelne noen av disse forskjellige krydderne nedi der i det hele tatt. Det er en slags kryddemelis, dette her. Jeg gleder meg sånn til å spise broiler, ja, så ha dette her på. Ha dette, masse av dette på broiler, hvis du skal spise broiler i kveld. Vet du hva? Jeg tror kanskje jeg skal gå i butikken og kjøpe broiler. Jeg kjøper broiler selv, jeg. Ja. Du kan ikke dele en broiler, da. Vi deler en broiler. Skal vi lukte på det eller smake på det? Det lukter. Jeg teller den fra 4. 4, 3, 2, 1. Søtt. Falt. Kjenner du det appelsin-greiene? Nå er det litt søtt. Spruter ut av munnen på deg? Det er litt søtt. Ja. Det her likte jeg godt. Nei, det her synes jeg var forferdelig. Å, fy faen. Det klumper seg. Det klumper, tror jeg. Det er ikke antiklumpen min. Det mangler antiklumpen min. Finsk krydder. Kinalainen. Og det blir sterkere og sterkere, og verre smak. Oi. Kinalainen. Det høres ut som et dampskipselskap. Ja, det gjør det. Men jeg synes det var godt. Det var spennende. Før det sterke slo inn, så synes jeg det var kjempegodt. Fullt bra, veldig kreativt krydder. Jeg gir 90%. 90% fra Tore. Ja. Veldig høyt i dag. Ok. Jeg skal gå litt høyere i gang. Jeg vil gi 72. 72 fra Bjørte. Ikke noe, hva skal jeg si, ikke noe blockbuster dette her. Nei. Steinar Sagen gir... Ja, nå må du bestemme deg. 92.
Oi, det bra! Det bra, det veldig bra, og vi skal regne sammen og finne ut om dette havner høyt opp på lista eller ikke. Det tror jeg det gjør. Mm. Vi bedre dessverre ikke noe sendeplate eller LCD-TV til noen lytter i dag, for ingen så klart å gjette det. Oppklarelse. Men vi skal regne ut, og vi skal snart komme med resultatene. Nå skal vi høre en sang som... Hva? Snør igjen kryddersekken. Ja. Vi skal snøre igjen kryddersekken, og hvordan gjør vi det, Tore? På denne måten. Salt, salt, pepper, hoff, piffi, kokkenattviks, knorr. Den store kryddertesten. Testen. Men ettersmaken var super, altså. Ja, dette var spennende. Men vi har gitt våre stemmer. Vi skal høre U2, Window in the Skies, her i radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen, mandag til fredag, klokka ett. På P3. Window in the Skies var det med U2 fra Irland, og vi skal komme med resultatene nå for krydderne vi har testet i dag, nemlig Kina-linen, kinesisk krydderblanding, som fikk 84,6%, folkens! Og havnet like over gastromat som har 82%, og under India Tandoori Spice. Det en veldig bra plassering. Hvilken plassering var det? Da må jeg telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. plass. Det er ganske bra det da. Det er ganske bra det da. Mm. Og så er det Noodle Dimples pizzakrydder. Fikk 67%! Ja, det fikk såpass. Ja, det fikk såpass. Og slo malt muskatt, men havnet allikevel under hoff bomfri krydder. Men det er på den øverste delen av listen, er det ikke det? Å jo! Alt dette er premium krydder. Å, det er premium krydder! Jo da, så dette her er veldig gøy for krydderprodusenter over hele verden, og for lytterne våre, og for oss selvfølgelig. rrkrølla@nrk.no hvis du har lyst til å være den glade eier av denne listen. Det er helt gratis, og en public service-tjeneste som jeg faktisk sender ut. Så ja, send en mail til oss, så skal du få den tilbake. Hvis det noen som har lyst til å være publikum på denne sendingen her, hva gjør de? De kan sende en e-post til publikum@radioresepsjonen.nrk. Hørte ut som en humor-e-postadresse? Ja, det høres ut kanskje litt som stand-up. Jeg setter det på stand-up-kontoen, ja. Ja, gjør det. Mm-hmm. Vi må gå i gang med sjokkmaskinen. Må vi det? Ja, må vi ikke det? Jeg spør deg som programleder. Ja, vaktsjef og ansvarlig redaktør. Ja. Vi må gå i gang med sjokkmaskinen. Det altså den tilfellige sjokkmaskinen det går i nå om dagen. Ja. Så hvem som helst kan få den, uansett hvor viktig det er. Jeg fikk den i går. Jeg vil ikke ha den i dag. Jeg tror jeg får den i dag også, jeg. Praise the Lord! Det finnes en Gud! Skyt han. Ja, skyt han i låra. Ettersom du bare fikk kolben i går, så tror jeg faktisk du får to skudd, ja. Er det sant? Ja, du må det. Tusen takk. Skyter deg i låra, Bjørte. Er det overleid? Jeg får i låra. Stram buksen litt, så det blir ekstra vondt. Ja. Jeg orker ikke til! Det var samme plass! Vi takker for at du har hørt på radioresepsjonen. Tusen takk for alle tekstmeldinger dere har sendt inn. Etter oss kommer Kompani Knutsen. Og last ned vår podcast da. nrk.no/podcast. Ha det! Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.